Jeg skal snakke om miljøterapi, som jeg vil hevde er en arena for samspill og læring. Utgangspunktet er for voksne pasienter innenfor psykisk helsevern. Et institusjonsopphold kan jo innebære gode minnespor for den som har vært der. Og vi har funnet at behandlingsmiljøet er avgjørende for pasienters tilfredshet og utbytte av terapi. Å være innlagt for en periode i en anerkjennende atmosfære, vakre omgivelser og fellesskap med medpasienter som deler den samme situasjonen, og møte profesjonelle med gode og medmenneskelige holdninger, er avgjørende for recovery-prosessen. Det var noe jeg fant i min avhandling for noen år siden. Men samtidig så vet vi også at en psykiatrisk institusjon kan gi mange dårlige minnespor. Det var for noen år siden så var det mange som skrev sine historier til Ansgar Gabrielsen da han var helseminister, i en bok som Tor Øystein Vårland ga ut. Og der var det mange som skrev: hva er det som gjør at den psykososiale kunnskapen ikke når våre sykehus? Og fagfolka med å behandle psykiatriske pasienter som folk? Jeg har sett så mye ansvarsløshet. Personalet studerer, de leser aviser og spiller kort, og vi vil snakkes til som likemenn. Det er bare møter og prat, og ingenting skjer. Det finnes ikke rettssikkerhet for psykiatriske pasienter, og det er tvangsbruket jeg reagerer sterkest på. Og etter selvmordet ble vi ikke kontaktet av noen. Dette er spor som også er delt, og som sier noe om vanskelige reaksjoner etter et institusjonsopphold. Skal jeg si litt om utviklingen av den norske miljøtradisjonen vi har. Den terapeutiske samfunnet som vi så litt rester av på 1970-tallet på Ullevål 6B, det startet i utgangspunktet som en humanistisk idé. Tanken var preget av en sosialpsykiatrisk og en pedagogisk forståelse, og den bidro til å forkaste den tradisjonelle, hierarkiske, medisinsk orienterte organisasjonsmodellen som hadde preget de fleste asylene på den tiden. Denne tenkningen oppstod i England etter krigen, og i mange år så var jo disse institusjonene ble etablert i ganske hele Norges land. Men på 1980-tallet så begynte en ny arena med å nedbygge disse institusjonene. Og når en da så også behovet for et mer funksjonsdelte avdelinger, så bidro det til å problematisere den hensiktsmessigheten av det terapeutiske samfunn. Avdelingene ble sektorisert, og det ble vanskelig å skille ut de frivillige innlagte som ikke var psykotiske, og de som var psykotiske. Dessuten ble det en veldig gryende internasjonal skepsis mot miljøterapi, og den manglende forskningsbaserte grunnlaget for denne. Siden 1980-tallet så har Svein Friis, Jan Ivar Røsberg og kolleger ved Ullevål, de har forsket mye på behandlingsmiljøet. Og da har man sett at dette miljøet har veldig stor betydning for hvordan miljøterapien kan bli tilrettelagt for ulike pasienter. Der bruker man en instrument som er basert på Ward Atmosphere Scale, som kan måle både hvordan pasientene og personalet opplever dette postmiljøet. Og da har man gjennom forskning funnet ut at ulike pasienter responderer og kan profitere på forskjellige behandlingsmiljøer. Vi vet noe om at pasienter som er psykotiske, de trenger mer beskyttende miljøer som skaper trygghet og ikke er for konfronterende. Mens frivillig innlagt pasienter som er ikke psykotiske, de tåler et mer miljø som gjør at de kan være mindre kontrollert. Så til selve miljøterapi.
I dag så refererer veldig mange til den biopsykososiale behandlingsmodellen, og en snakker om å ha en tverrfaglig og en eklektisk tilnærming. Det som er interessant å se, det er jo at når man skal spørre miljøterapeuter om de kan beskrive hva miljøterapi er, så er dette vanskelig for veldig mange. Mange forklarer begrepet ved å beskrive forskjellige miljøterapeutiske praksisformer. Det kan omhandle aktivitetsbaserte grupper, det kan være en kontaktpersonordning, det kan være å trene ulike praktiske ferdigheter, delta i fysisk aktivitet, trene seg på sosiale ferdigheter, og relasjonsbehandling er eksempler som ofte blir trukket fram. Og når miljøterapi blir beskrevet på denne måten, så er det vanskelig å forstå det noe annet og mer enn en kombinasjon av relasjonsbehandling og sosial ferdighetstrening, organisert i en struktur av grupper, og det er vanskelig å få øye på miljøterapiens særlige kjennetegn og karakteristikker. I 2006 så skrev Sosial- og helsedirektoratet i en DPS-veileder at det er viktig at DPS-ene driver målrettet behandling og en god strukturert behandling, og at det er behov for å oppjustere det miljøterapeutiske innholdet. Det som de da ikke skriver noe om, det er hvordan dette innholdet skal uttrykke seg. Og døgnbehandling, som vi vet, er kostbart. Det legges opp til at institusjonsplasser skal reduseres og ha et minimum. Og liggetiden skal være kortest mulig. Og innenfor denne styringsformen så kan det være vanskelig å tenke seg hvordan man kan drive en god miljøterapi på disse forutsetningene. Nå er det jo også sånn at miljøterapeutene er jo de terapeutene som tilbringer mest tid og samvær med pasientene. Og jeg syns det er tankevekkende at miljøterapi tradisjonelt har hatt relativt lav status, og det er også lite forsket på. Så skal jeg si litt om to modeller innenfor miljøterapi som er mye anvendt innenfor psykisk helsevern. Den første er psykodynamisk miljøterapi. Psykodynamisk betyr at man har en fellestrekk av noen psykodynamiske prosesser som er vesentlige for hvordan vi utvikler oss og hva slags funksjon vi har. Gunderson har vært en veldig inspirator for mange innenfor miljøterapi, og særlig den egostøttende terapien som ble anvendt for veldig mange år siden. Der er miljøterapeuten fokusert på det å skulle korrigere, en skal grensesette, en skal støtte, en skal realitetsorientere, aktivere, bekrefte eller å avgifte pasientenes projeksjoner. I de senere årene så er relasjonsbehandlingen mye mer vektlagt innenfor miljøterapi. Vi har fått mentaliseringsbasert miljøterapi, som er beskrevet av Skårderud. Og vi har holistisk humanistisk miljøterapi, som andre forfattere har skrevet, som Lillevik og Øyen og Hummelvold. Det som mange beskriver innenfor denne miljøterapiformen, er dette store skillet mellom individualterapeuter og miljøterapeuter. Den egentlige terapien blir hos individualterapeuten, og man har da visse aktivitetsbaserte former som miljøpersonalet skal se hvordan og observere pasienten. Og det er skrevet i forskningen til Skorpen og Øye for noen år siden, hvor de gjorde et feltarbeid på to psykiatriske institusjoner, så beskrev de dette med rapporteringsfella. Altså skillelinjen mellom stab, altså behandlere, og miljøpersonalet er med på å opprettholde avstanden mellom behandling og miljøterapi. Og dermed så kan vi nettopp få dette
at miljøterapi blir betraktet som en støtteterapi til den egentlige behandlingen. Jeg tenker at det er en uheldig måte for å bruke de ressursene, og vi får også mindre selvstendige miljøterapeuter som kan arbeide med pasientens problematikk i en mye større grad. Den andre formen som vi ser har vært økende i senere år, det er kognitiv miljøterapi. Og den er beskrevet som måten mennesker tenker og handler på har stor betydning for hva de føler. Og gjennom å bevisstgjøre tanker og endre atferd, så kan følelser også påvirkes. Selve kognitiv miljøterapien er beskrevet som en aktiv og strukturert og problemorientert form for behandling, hvor en har stor vekt på undervisning, læring og likeverdig samarbeid mellom pasient og terapeut. En er opptatt av å gi pasientene en behandlingsplan som blir fulgt opp, og som pasienten er aktivt medinvolvert i under oppholdet. Den mest vanlige modellen i Norge i dag er helhetsmodellen. Og en tenker seg her at at ved at man har et tettere samarbeid mellom individualterapeut og miljøterapeut, så kan det også bidra til å minske dette skillet. Sånn at alle betraktes mer som likeverdige terapeuter, men at man selvfølgelig har ulike oppgaver og ansvar i dette samarbeidet. Det er jo også muligheter for at denne formen for miljøterapi kan skape spenninger, fordi det krever en del opplæring å lære seg denne metoden. Og folk slutter, man har turnusarbeid, man kan ikke være med på den felles undervisningen eller veiledningen. Og det kan jo også innebære spenninger i samarbeidet. Jeg har lyst til å bare vise dere også at i de nasjonale faglige retningslinjene som kom i 2013 om hvordan man skal følge opp personer med psykoselidelser, så er det noen virkningsfulle, strukturerte aktiviteter som de har vektlagt, og som er gjennom forskning har en veldig god effekt for å hjelpe akkurat folk med psykoselidelser. Og det er kunstterapi og musikkterapi, fysisk aktivitet, sosial ferdighetstrening og det med gruppeterapi eller terapeutiske grupper. Som veldig mange har nytte av, nettopp for å kunne være sammen med andre om sin egen situasjon og dele de erfaringene en står oppi. Så skal jeg snakke litt grann om den forskningen som er knyttet til hva pasienter og brukere mener, hvordan et psykiatrisk opphold kan være best mulig gunstig for dem. Og da går jeg til noen kvalitative studier. Jeg har selv funnet ut at en sosiokulturell læringsmodell kan fornye miljøterapien. Det er basert på en modell som Knut Illeris har laget, og hvor han beskriver tre dimensjoner som må være aktive for at personer skal være i stand til personlig læring. Og den første omhandler dette med personens samspill med omgivelsene. Den andre er den individuelle psykologiske bearbeidelsen av impulsen og påvirkningen som skjer i samspillet. Og det må være noe som setter denne tilegnelsesprosessen i gang. Jeg skal komme tilbake til dette. Men denne tenkningen og forståelsen, den kan knyttes til vendepunktsopplevelser, som nettopp kan kjennes som et gjennombrudd eller forløsning, og som kan forekomme i recovery-prosesser. Det er forskere som har argumentert for at å skape et miljø handler om å etablere et helende landskap. Og Miller og Crabtree, som for noen år siden foreslo å skifte ut begrepet miljøterapi med optimalt
helende omgivelser. De skriver noe om at et healing landscape is a learning landscape. Og det er også andre forskere som har funnet ut at skal man skape noen gode institusjoner som har et som er og lever i et helende miljø, så bør de være fleksible. De bør ha lav pasienttetthet, det vil si at man skal ikke ha alt for mange pasienter innlagt på samme avdeling samtidig. Det bør være mulighet for privatliv. Personalet må være preget av et engasjement og positive terapeutiske relasjoner, preget av fellesskap og omsorg. Og det skal fokusere på fysisk helse og spesifikke intervensjoner. Og de har særlig sett at kognitiv terapi er nyttig, fordi det gir læringsmuligheter for pasientene. Det involverer familien, og det å gi undervisning og ha fokus på å hjelpe folk til å komme ut i arbeid eller en annen form for aktivitet, er veldig sentralt. Og deres tenkning, som også Miller og Crabtree har, det er jo at målet er læring og utvikling hos den enkelte pasient. Og dette passer også veldig godt overens med resultater fra annen recovery-forskning. Og så har jeg også sett at en enhetlig tverrfaglig behandlingsmodell, det er ikke så, kanskje ikke så farlig hva den går ut på, men at det er en felles forståelse hvor både pasienter og pårørende, individualterapeuter og miljøterapeuter får opplæring i den samme teoretiske forståelse, så vil det også gjøre samarbeidet mye mer målrettet. Jeg har selv laget en modell i min avhandling som het «En psykiatrisk institusjon som et sted for læring i tid og rom». Som jeg sa tidligere, at den er inspirert av Knut Illeris. Den viser en omkrets som består av helende omgivelser, altså denne konteksten hvor institusjonen befinner seg i. Så er det tre læringselementer som er veldig viktige her. Det ene omhandler at det er et godt læringsklima som kan bidra som en drivkraft for pasientene og de ansatte. Det er viktig at miljøterapien har et innhold som kan bidra til at pasienter får nye kunnskap og nye erfaringer, og at hele miljøet er preget av et samspill, altså at man kan lære i fellesskap med andre. Jeg skal gå igjennom denne modellen. Hele omgivelser omhandler jo institusjonens kontekst. Ofte så ligger jo gode institusjoner vært etablert i god, fin natur, kan være kultur, kan være skulpturer, trær, alt dette som er det gode, også de fysiske dimensjonene, men også at institusjonene har noe vakkert i seg, at det er blomster, at det er noe som skaper liv og, og øker den estetiske sansen. Det har kommet mye forskning senere år som beskriver mye forskning rundt miljøpsykologi, som er fagområdet her. Jeg har selv funnet at pasienter beskriver at denne konteksten eller arkitekturen som er rundt institusjonene har betydning for pasientenes opplevelse av helhet og av å ha verdi. Og at det kan virke helsefremmende i deres recovery-prosess. Og det at et sånt miljø kan oppleve som helende, det er fordi de sier noe om at jo, her kan jeg hvile, jeg har trygghet, jeg kan få vokse her, jeg blir respektert, og jeg blir motivert til å engasjere meg i det som foregår her. Jeg får helsebringende aktiviteter, kost, og jeg får også sosial fellesskap. Men vi vet dessverre også at et miljø er ikke alltid helende. Mange pasienter beskriver også hvordan de opplever det som et fengsel. Og det vil vi jo se særlig folk som er tvangsinnlagt, som gir lite rom og muligheter til å gå ut for å få frisk luft. Men jeg har også sett i forhold til hvordan vaktrom kan være laget innenfor avdelinger, hvor denne lukkingen
lukkede glassfasaden kan bidra til at relasjonen mellom pasient og de som er der, til stede, de ansatte, det stenger muligheten for kontakt. Og ja, i min egen forskning så jeg at pasienter, eller de beskrev at denne lukkede vaktrommet gjorde at de også opplevde seg mer som passive pasienter. De ble hjelpeløse, og det forsterket følelsen av å være en passiv pasient. Så skal jeg gå til disse tre læringskomponentene, som jeg sa. Det første omhandler drivkraft. Og der fant jeg at et læringsklima som består av en god ledelse, en målrettet god ledelse, at det er strukturer, at det er fleksibilitet og gode profesjonelle holdninger blant de ansatte, et engasjement og vennlige holdninger, at pasientene blir medinvolvert i sin egen behandling, gjør jo også at de opplever en type likeverd. De føler seg myndiggjort, føler respekt. Og det beskriver de som en veldig trygg atmosfære. Vi vet jo også at lederne er veldig sentrale innenfor en miljøterapeutisk sammenheng. De påvirker denne læringskonteksten og klima gjennom den makten og ansvaret de har. Og den ledelsen tror jeg har vært undervurdert. Det er lite beskrevet innenfor miljøterapi. Men læringsklima kan også være en mulig nøkkelfaktor for hvordan individuelle læringsprosesser, altså hvordan ferdigheter og etiske holdninger og gode relasjoner erfares i samspillet da, mellom terapeuter og pasienter i denne miljøterapeutiske konteksten. Det andre går på innhold i miljøterapien. Pasientene får mye større utbytte når de opplever at de får noe på veien, altså at institusjonsoppholdet også er nyttig for dem, at de kan sitte igjen med læringserfaringer som de kan ta med seg videre. Og da må den ha et relevant innhold som gjør at de blir engasjert, og at de føler at det angår dem, noe de kan få bruk for videre. Jeg har hørt nøkler som det å få nøkler og verktøy som de kan trekke fram i situasjoner, når de står oppe i situasjoner da, som de opplever kan trigge eller som er vanskelig. Jeg hadde også det med fysisk aktivitet som egenlæring kan være veldig viktig for f.eks. pasienter med psykose- og rusproblematikk, hvor fysisk aktivitet ble opplevd som noe de kunne bidra til å gi dem nye vaner. Det ga dem samspill med andre. Og det var noe de kunne gjøre selv også når noe ble vanskelig. Dette med undervisning, å lære å få kunnskap om sykdom eller rettigheter, og det også når pårørende ble trukket inn i det, er viktig. Og det er selve institusjonsoppholdet, at man har tid og rom til å kunne reflektere over noe av det som skjer, er også sentralt. Men for å få dette til, så trengs det støtte og hjelp fra selvstendige miljøterapeuter, og som har kompetanse til å understøtte pasientenes læringsprosesser og stimulere disse recovery-prosessene, så man kan komme inn i gode bedringsprosesser da. I flere sånne forskningsstudier hvor pasienter er blitt intervjuet, så sier de noe om at de ønsker mer helhet i behandlingen. Det blir ofte så oppstykket, og de vil ønske mindre vekt på medisiner, og de vil ha mer oppmerksomhet på psykososial tilnærming i miljøet. Så er det tredje som går på det med samspill og det å lære i fellesskap med andre. Og et sånt fellesskap det dreier seg om for pasienter og ansatte, det er om å løse en felles oppgave for å nå et felles mål. Og det er jo et viktig prinsipp i miljøterapi. Når pasienter får støtte og tilbakemelding, så kan det også bidra til refleksjon over erfaringer og gjøre disse erfaringene mer bevisste.
Når de også er deltaker i et aktiv samhandling med andre, så er det også grunnleggende for en god bedringsprosess. Mange sier at det har hatt stor betydning å få snakke om sine følelser og tanker, også når de er psykotiske og det oppleves kaotisk i hodet, så er det viktig å få snakke om det. Det er viktig å dele humor, oppleve vennskap og få være delaktig i det som foregår. Og det å dele med andre og kjenne at andre er sammen og kan dele noe av de samme erfaringene, skaper også mindre ensomhetsfølelse, sier mange. Men det er jo sånn at det å lære er jo ikke alltid noe som er det er situasjoner som man ikke helt klarer å få det utbyttet ut av. Men disse læringsbarrierene behøver ikke være motstand mot behandling. For eksempel så kan pasienter si at de er minst fornøyd med manglende informasjon om behandlingen. De ser at det er altfor stort fokus på medisinering og på beslutninger som ikke de har vært involvert i. Det kan skape læringsbarrierer. Av og til så sier de også at dette med de ønsker frihet til å velge terapeut og kontaktperson. De blir plassert på personer som ikke samspillet fungerer godt med, og det bør vurderes nærmere om man kan bytte denne type kontakt. Pasientenes behov for læring kan komme i konflikt med de ansattes behov for egen læring. Det foregår mange møter. Pasienter har f.eks. vært til en undervisningstime, og så går personalet til et ettermøte, mens pasientene gjerne skulle vært sammen med de ansatte for å reflektere over denne undervisningen og satt den i sammenheng med sitt egne ting. Og de etterlyser også mer tid til refleksjon over situasjoner og hendelser som skjer. At ikke de bare må gå vekk, sitte alene, men nettopp kunne tenke over og reflektere sammen med noen andre. Det snakkes om vendepunkter ofte om i recovery-prosesser, og ofte så kan det skje i situasjoner hvor det er en type læringsmotstand. Og det vil jeg igjen si at det er ikke nødvendigvis det samme som motstand mot hjelp. Og jeg tror at det lett kan bli fortolket som det. Personalet kan være for opptatt med andre ting enn pasienter. Og det har også kommet flere studier på at særlig sykepleiere, som er mange av innenfor institusjonene, de distanserer seg med kontorarbeidet. Selvfølgelig skal det gjøres, men pasienter kommenterer at det blir for mye. At ansatte går vekk i kontorarbeid istedenfor å være sammen med dem. Og det er også manglende kontinuitet fra kontaktpersonene i miljøet, og det kan ha sammenheng selvfølgelig med turnusarbeidet. Av og til kan tverrfaglig samarbeid også være læringsbarrierer. Det kan skape konflikter i et arbeidsmiljø, og særlig også fordi at rollene er uavklart og overlappende arbeidsoppgaver mellom forskjellige yrkesgrupper. Så jeg vil oppsummere med å si at en omforent behandlingsideologi og en tydeliggjøring av ansvar og oppgaver om felles behandlingsmål, uavhengig av hvilken behandlingsmodell som brukes, det synes å gi mer forutsigbarhet og åpning for medvirkning og erfaringslæring for pasientene. Det synes som at en enhetlig tverrfaglig behandlingsmodell ser ut til å gjøre samarbeidet mer målrettet og heve statusen til miljøterapeuter og bedre ressursutnyttelse av den totale terapien. Det foreligger også lite systematisk forskning på behandlingsmodeller i en miljøterapeutisk ramme, hvor individualterapeuter og miljøterapeuter arbeider sammen etter en enhetlig behandlingsmodell. Og her er det veldig interessant hvis en kunne forske noe mer videre på det.
Så til slutt så vil jeg si at at dette jeg nå har snakket om, det avspeiler jo at et godt miljø ikke bare gir tilfreds pasienter, men det bidrar også til å gi pasientene viktige erfaringer som de kan lære av og ta med seg videre i livet sitt. Så det å skape helende rom og steder, helende relasjoner og evidensbasert kunnskap og praksis, helsemessig livsstilsendring, altså ernæring og fysisk aktivitet, og likeverdig fellesskap. Jeg tenker at denne tilnæringen må være systemisk orientert mot nettverk. Det må være brukerorientert og ha tro på personens iboende kapasitet og mulighet for læring og endring. Da vil jeg hevde at vi kan få til en god miljøterapi som er virksomt for pasientene. Takk.